Da det Hans Jakob fra Unge Venstre og Karin Virik kan gjøre seg klar. Vær så god, Hans Jakob. Kjære landsmøte. Nå det vanlige folks tur. Det varslet Arbeiderpartiet da de tok over regjeringskontorene i fjor. Men skal vi tro statsbudsjettet, så lever vanlige folk tydeligvis ikke utenfor Norges landegrenser. Fordi mens Vedum gladelig gir ut penger til billigere diesel og fylkesoppløsninger, så reduserer han antall kvoteflyktninger og kutter i bistanden. Det får verdens mest sårbare kjenne på kroppen. Det økende fattigdom og sult i verden. Og krigen i Ukraina gjør vondt verre for de som har minst fra før. For mens høyere matvarepriser gjør at nordmenn kanskje må droppe biffmiddagen, legger over 800 millioner mennesker seg sultne hver eneste kveld. Og mens energiprisene i Norge gjør at Stortinget må stenge badstuen, fører energiprisene i Jemen til at man stenger sykehus. Likevel mener regjeringen at Norge tjener for mye til å ha råd til å gi bort 1% av BNI til bistand. Det litt som å si, beklager, nå tjener jeg så godt at jeg ikke lenger har råd til å betale 33% i skatt, så neste år skal jeg bare betale 25%. Norges budskap dermed at når vi blir rikere, så skal verdens fattige få mindre. Det brutalt. Og som Gro Harlem Brundtland sa, en rik nasjon som ikke kan bruke en krone av hver hundrelapp den tjener til å dele med de som mangler mat, medisiner og tak over hodet, fattig på mer enn penger. Og samtidig som regjeringen vil kutte i bistanden til de som trenger det mest, så vil de også ta imot 1000 færre kvoteflyktninger. Det en tredjedel av det totale antallet. Midt i en av historiens største flyktningkriser, hvor det for første gang registrert over 100 millioner mennesker på flukt, så altså Jonas Gahr Støre sitt svar, mindre solidaritet. Kjære landsmøte, det i krisetider vi må åpne oss opp for verden i stedet for å vende oss innover. Vi må ta ansvar for verden rundt oss og vise raushet for de som trenger det mest. Solidariteten kan rett og slett ikke stoppe så fort vi beveger oss utenfor våre egne landegrenser. Partifeller, vi skal ikke gi 1% til bistand og ta imot flere kvoteflyktninger fordi vi har råd. Halvt minutt. Vi skal gjøre det fordi vi ikke har råd til å la være. Tusen takk for meg.